Hei sann, YouTube. Velkommen tilbake til en ny serie som heter The Works. Med meg, Barfar og Video games, no way. Hallo. Hey. Dette er et puzzle-map, adventure-map. Jeg gir ikke å lese alle reglene, men det er liksom don't break blocks, try not to cheat unless you rage. Don't change game mode, replace any redstone, read all signs. Ja, vanlig. Vi bruker ikke texturebacken, rett og slett, det gidder vi ikke. Det er checkpoint til begge to her. You cannot enter here yet, ok. Så det er en chest her som det er stolen. Read in epic voice. You're awake, it's the shiny golden room. The evil earthman has sealed you in here. I mean, that is if you don't do flash game mode, see. Then you could escape. Anyway, Ford, you have been sealed in here and have completed the set challenge that faces you. If you succeed, then you will be rewarded greatly. If you shall fail, then you can just respawn and try again. Good luck, recruits. Go get them. Written by the good admin. Yeah? Yeah. Skal vi da... Rules, ja. Channel info, det kan vi... Ja. Look up to see who helped me. YouTube.com, ok. Shoutout til Adsman100. Sjekk ut han. Oi. Oh, piler oppe. Vent da. Oi, okay, mat. Ok. Fikk du mat da? Ja. Ja, ok. Går du på player 2? Nei, jeg er player 1. Er greit. Ok. From here on, we will work together too. Complete the set challenger. Good luck. Mwohohoho. Ok. Okay. Shoot the button to open the partner's door. Åh, det var bra. Klarte jeg? Åpnet døra, altså. Ja. Ja. Du må lese shit da. Tutorial stage on these stages. You will learn how to play this map. Står det samme hos deg? Ja. Fuck off, bro. Du har kommet over? Ja. Fint. Åh, da mistet vi bjørn. You have completed stage 1 after tutorial. Done when player 1, done when... Oi. Hva er det med? Jeg dabba allerede, ja. Oh, oi, shit. Oi, forresten, vi må spille på Peaceful. Ja, hvis du ikke har på Peaceful, så må du sette på Peaceful. Hva sto det? Åja, kom du hit, du også? Jeg er på Peaceful. Hæ? Nei. Tutorial stage 2. Eller jeg har ikke det, men. Ja. Vi må få huske hvor langt. Jeg har klart den. Sånn her, og... Bra. Her. Det var lettest å gjøre her, ja. Vi går hit til. Ja, det var ikke vanskelig. Sånn. Og her. You have completed stage 2, ok. Hei. Hei. Hvem skal jeg lese? Vi kan ta andre setting, skal jeg snakke. Ja, andre skift. Ok. At this point, I would like to give you some important... Information from now on. The challenge you will be faced with will be much harder than you have just experienced, so be prepared and be ready for total carnage. You will be faced with puzzles and challenge that you will put all of your knowledge of Minecraft to change. Good luck, recruit. You're gonna need it. Okay. So yeah, da. Husk at du er i room 1, fordi det må du trykke der borte, så må du trykke på room 1. Room 1 waterfall? Nei, det står bare room 1, når du kommer inn i det her checkpoint-stedet. Og vent da, her står det forskjellige ting på oss. This is the start of... Ja. This is the start of the main challenge, as your tutorial stage I finish, so... Enjoy. Leser du det som står hos deg? Ok. Confused slightly, it's not your... Slightly dumb, because you have swipe beside this sea. Okay. Room 1 would... Go back. In here. Okay, start back here. Ja, vel. Sure, why not? Det er jeg som gir deg nå. Ok, er du glad? Jeg så ikke det. Oi, faen, det visste jeg ikke. Ok, vi går tilbake. Jeg trodde ikke det forsvant. Du må nesten hoppe med en gang igjen, greit. Er du glad? Ja. 1, 2, 3. Ja. 1, 2, 3. Nei. Åh, shit, det var...
tar vi på nytt. Det her er samarbeid, altså. Ok, ok. Nå. Nei! Hvorfor ikke? Nå. Ja. Nå. Nei, jeg må beregne. Det kommer mye etter. Ja. Nei, sorry. Ok. Jeg må bare følge med på henne. Faen. Der stod ikke jeg lenge. Ok, er du klar? Nå. Nå. Nei! Hvis du står lenger på han, holder vannet seg der da? Nei. Fordi du gikk ikke av han der, du? Mm-hmm. Ok, er du klar? Jeg ser ikke. Vent da, ikke... Ok, er du klar? Klar. Du må ta på nytt. Ok. Nå. Ja da. Å, fy fader, jeg kommer til å bli frisert. Ja. Nå. Nei! Nei, du kan ikke crouche. Jeg prøver å crouche og holde meg på stigen. Nei, men du klarer den uansett. Ok. Nå. Ta. Det her kommer til å bli rage, ass. Ok. Nå. Ok. Nå. Fuck. Ikke crouche, for man ser at det døtte på grunnen. Ok, greit. Og ja, forresten, folkens, hver kommer til å være video, eller vi vet ikke hvor mange episoder det blir, men det kommer sikkert til å være kvarter på hver. Nå. Ta. Dette kommer til å bli sin ideene. Ok, er du klar? Nå. Ok, jeg skal se. Nå. Jeg skal bare se på skjermen din hvor lang tid det tar. Fordi vi er i samme rom, bare sånn så du vet det, liksom. Ok. Du kan jo bare snu deg, så ser du meg. Ja, men da ser jeg ikke vannet, så jeg ser. Ok. Ok, greit. Så nå er jeg svim. Faen, da. Jeg skal bare sjekke meg. Så, ok, er du klar? Ja. Nå. Nei. Åh, sorry. Faen. Jeg bare lurer på slutt. Nei, det er ikke noe. Ja. Nå. Nå. Ja, da hadde jeg klart seg der akkurat i det jeg hadde landet, så hadde jeg klart det. Snakk ikke sånn ut etter sånn. Ok. Nå. Akkurat den første. Nei, faen. Dette kommer til å bli så ille. Ok. Jeg har ikke klart første challenge. Nå. Første fikk jeg til, men... Nei, det her er første ordentlig challenge. Der. Å, fy faen. Vent, da skal vi først sjekke hvordan... Ja, vi skal først se. Ok, det er akkurat vanlig. Ok, er du klar? Nå. Nei! Åh, nå er vi helt tilbake. Ja. Vent da, når jeg lurer på det her, hvis du bare følger veien, og så kommer jeg litt før, og så... Ja. Skal vi prøve? Ok. Når jeg teller til 3, så starter du greit. Ja, bare se når det passer her. Ja. Og så bare følger du veien, for jeg kommer til å løpe. Nei, jeg feilet. Det kan gå. Ok. Er du klar? Faen! Nei, det funker ikke. Åh, vent da, ok. Jeg brukte litt lang tid på den. Ok, er du klar? Ja. Nei, hvorfor? Faen! Ok. Er du klar? Ja. Nei, der hoppet jeg for sent. Jeg merkte jeg selv. Hvis ikke bare venter, du ser vannet komme med en gang, greit? Men så, på den andre så må du prøve å gå samtidig litt opp, så ikke ta liksom sånn stor, eller du må jo løpe noe opp, men... Ok, nå.
i stedet for å gå, du vet på slutten, i stedet for å gå med en gang, prøv å gå opp. Ja, jeg skal opp. Prøve det. Ok, er du klar? Så tror jeg du må starte mye litt før. Ok, vi bare stopper på neste, eller på sist. Det her kan bli spennende på kins, ok. Kommer vi til å klare helt tatt en challenge? Ok, vent da, ok. Når jeg sier det fra, så bare løp og hoppe, greit? Ja. Og så ikke, for ja. Jeg kommer sikkert til å be deg løpe og hoppe når du er sånn cirka ved... Vi er akkurat ved bunn, så hvis du hopper så vet jeg at du ikke løper. Så, ok. Nå. Nå har jeg traff inni der. Inni? Jeg gikk for langt opp. Wow. Kunne du nesten ha klart det da? Ja. Ok, er du klar? Ja. Nå. Jeg får ikke fart. Eller du må liksom... For du vet, du kan klare å komme deg fort over. Ja. Du må liksom være på kanten, for da vet du at du er liksom sprøtt. Ok, får du gå på det? Nei, det går ikke an å stoppe. Nå klarte jeg ikke den første heller. Nei, jeg prøvde å gjøre det på den første bare. Bare frem for å sjekke, så jeg kan ikke stoppe. Oi, det er den. Oi, men... Åh, det er så ikke. Ser du, øy, ja, øy, Ole, jeg tror jeg kan, du må liksom komme på slutten da, for det er der du kan få til sånn hopp, liksom. Vent da, vi prøver litt på første, bare prøv å hoppe på liksom på slutten av vannet, greit. Ok. Hva er på den, ja? Åh, oh, sorry. Nei, den er for kort å gjøre det. Nei, men du hopper ikke på slutten. Men den er for kort å gjøre det, jeg rekker ikke engang. Ja, vi får se. Ok, går det bra. Du hopper alt for før. Ja, men jeg må treffe nederste vann da. Ja, men du skal prøve å treffe akkurat på toppen. Jeg kan si når du skal hoppe. Ja. Ok, nå gikk den litt fort, men du skjønte hvor du skal. Vent da. Ja. Jeg tror det er cirka sånn vi må ta opp. Ok, nå tar jeg her. Nei, faen. Det var slett hvis du klarer det før episoden av. Ok. Det kommer til å bli en lang serie, gitt. Sånn ja, og så tar vi. Nei, jeg har så lyst til å kaste bort PC-en akkurat nå. Ok, jeg skal se her. Jeg skal bare sjekke hvor fort det går, hvis jeg gjør. Ok, ok. Ok, vi må finne ut den her, altså. Jeg skal bare følge godt med på den. Ok. Det er så close, det er så jævlig close. Det er skummelt nærmere. Jeg tror vi må prøve to ganger til nå, altså. Nei, da hopper jeg for tidlig på. Okay. Prøv et par ganger til. Du må ha fått lenger, eller? Der kom du ganske, fikk du ganske bra hopp i hvert fall. Ok. Kom igjen nå, bare klar den her nå. Please. Nei! Åh. Ja, men vi må ha fått. Men ja, folkens, det var første episode. Så... Jeg lurer på om kanskje andre episode kommer i morgen eller overmorgen, så det er så. Jeg skal også minne dere på at det skal snart bli en giveaway på 150 sub. Nå snakker jeg til dere som ser på min kanal også, på Video Games Nowit, så... Barfar sin kanal er også i description, så hvis du vil se hvordan han sine vinkler er, så sjekk ut han. Eller motsatt på dere som ser på Barfar sin kanal. Så ja, ha det bra. Ha det bra, folkens. Peace out. Yo. Okay.